Hjertelig varmt velkommen skal du være til våre direkte sendinger her fra Jerusalem. Og nå har du jo vært med på det store showet inne i Arena, Pais Arena, hvor da vi da hele 5000 mennesker fra 80 forskjellige nasjoner som da samlet. Det fantastisk å møte folk. Alle kommer da til Jerusalem nettopp for å feire løvehyttefesten. Og profeten Mika, han snakker om det, om Sions kommende herlighet. Og der står i kapittel 4 at mange hedningefolk skal gå av sted og si, «Kom, la oss dra opp til Herrens berg og til Jakob Guds hus, så han kan lære oss sine veier, og vi ferdes på hans stier. For fra Sion skal lov utgå, og Herrens ord fra Jerusalem.» Og det jo her det skjedde, det her det skjer, og det her det kommer til å skje. Jesus var jøde, frelsen kom fra jødene, og det jo derfor det så stor antisemitisme. Hvorfor hater man jøder? Jo, fordi man hater da Israels Gud, og man hater Jesus og den kristne tro, og da hater man selvfølgelig også jøder, for frelsen kommer da fra jødene. Men vi tror at vi lever da i de siste tider, vet du, før Jesus kommer igjen, og han kommer ikke tilbake til New York, eller til Roma, eller til Oslo, for den saken skyld. Nei, han kommer tilbake der han steg opp. Der kommer han også ned på da oljeberget. Og så er det jo sånn at Guds ord sier jo klart og tydelig dette, som det står i Romerbrevet, det 11. kapitlet. Hvorfor er vi så opptatt av Israel, Visjon Norge og vi som er her? Jo, fordi Guds ord sier at den som velsigner Israel, han skal Gud velsigne. Den som forbanner Israel, han fører forbannelse over seg. Og Paulus, han snakker om dette her i Romerbrevet, det 11. kapittel, så står det der i vers 25. For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om denne hemmelighet, at dere ikke skal anse dere for selv for kloke. Forherdelse er en del kommet over Israel, inntil fylden av hedningene kommer inn. Amen. Og det er det vi lever i den ytterste tiden av nådens tidshusholdning, da vi ser vekkelse rundt om i hele verden, bortsett fra da i Vesten, i Vesteuropa og da USA. Der er den kristne tro på tilbakegang. Men resten av verden så ser vi da at hedningenasjonene, fylden av dem, kommer inn. Og når fylden av hedningene har kommet inn, ja, da er nådens tidshusholdning over. Og da står det at og slik skal hele Israel bli frelst, som det står skrevet. Fra Sion skal befrieren komme. Han skal rydde bort ugudelighet fra Jakob. Og dette skal være min pakt med dem når jeg tar bort deres synder. Når det gjelder evangeliet er de blitt fiende for deres skyld, men når det gjelder utvelgelsen er de elsket for fedrenes skyld. For Gud angrer ikke sine nådegaver og sitt kall. Dere var jo en gang ulydige mot Gud, men nå har dere fått miskunn fordi de andre var ulydige. På samme måte har dere nå vært ulydige, men ved den miskunn dere har fått, skal også de få miskunn. For Gud har innesluttet dem alle under ulydigheten, for at han kunne vise miskunn mot dem alle. Og dyp av rikdom og visdom og kunnskap hos Gud, hvor uransakelig hans dommer er, og hvor usporlig hans veier. For hvem kjente vel Herren sin, eller hvem var hans rådgiver, eller hvem gav han noe først, så han kunne få vederlag? For av ham og ved ham, og til ham og til alle ting, ham tilhører æren i all evighet. Amen. Så derfor forstår du at dette med erstatningsteologien er en farlig vei å gå. Hva er det for noe erstatningsteologi? Jo, det betyr at fordi at jødene forkastet Jesus, så har da menigheten, kirken nå, overtatt alle løftene når det gjelder Israel og den gamle pakt. Men det er løgn. Det kan du lese utifra her, fra Romerbrevet, det 11. kapittel. Så skjønner du det.
Så derfor det så viktig at vi forstår det, at Israel det største tegnet på at vi lever i de siste dager. Dette folket som skulle spres for alle vinder, og ved tidens ende skulle de samles tilbake fra alle nasjoner og folkegrupper, og så skulle de komme tilbake, og så skulle denne ørkenen bli forvandlet til fruktbar mark, og ruinhevene av de forgangne byene, de skulle også bygges opp igjen. Så det profetiske ordet om Israel og det jødiske folk, det står fast. Og det derfor vi her, sammen med da i hvert fall 5000 andre, pluss alle de andre kristne da, som ikke direkte med på festen her til den internasjonale kristne ambassaden, men det tusener på tusener. Det vil du se når vi marsjerer da i Jerusalems marsjen. Så jeg anbefaler selvfølgelig alle kristne som født på ny å komme til Israel og se og oppleve da landet. Det er så fantastisk. Og du bare kjenner den freden. Jeg reiser i mange forskjellige land, men når jeg kommer til Israel, så det liksom, da det som å komme hjem. Det den følelsen du får. Du kjenner Guds fred, du kjenner Guds nærhet, du kjenner hans da velsignelse hviler over dette landet. Og derfor, selvfølgelig, vi opptatt av å sende Israels programmer hele tiden her på Visjon Norge. Men hver løvehyttefest så gjør vi som skriften sier, at vi drar opp til Jerusalem nettopp for å feire da løvehyttefesten. Og i går så hadde vi jo åpning fra NGDI, det var jo utrolig, utrolig sterkt, hvor pastor René fra Brasil var hovedtaler, og det var en fantastisk lovsang og et fantastisk da, arrangement der. Stemningen var høy, og forventninger blant store grupper og personer fra mange land i NGDI i går. Her et lite tilbakeblikk, for mørket senker seg over ørkenen. Løvhyttefesten starter alltid i Engedi-ørkenen, 300 meter fra Dødehavets bredde. En fargesprakende begivenhet med sang, dans, tale og Guds nærhet. Forventningen til det som skulle skje i varmen i Engedi var påtagende, og nordmenn som var her første gangen ventet med forventning. Her et lite knippe forventningsfulle personer fra flere kanter av verden. Det jeg skulle bare spørre deg om først hvilke forventninger har du til denne kvelden? Det blir kjempebra, og jeg ser alle disse menneskene. Det fantastisk. Har du vært her før? Nei, ikke på sånn det opplegget her. Bare sett det på TV? Ja. Men det noe annet å oppleve det levende livet? Liv, ja. Du ser jo alle nasjonene som representert her. Da. Men du jo ikke ukjent med dette området, for du har en bakgrunn som FN-soldat. Fortell litt om når du var her sist. Ja, det var jo i 1982-83. Da var vi jo her nede og badet, og da var jo vannet helt opp til kanten her. Sånn sett har det forandret seg litt, at vannet blitt mindre? Vannet har blitt mindre, ja. Ellers så var vi var jo oppe på Masada her, og så opp til Jerusalem. Og. Det spesielt sang og musikken du opptatt av i kveld? Ja, absolutt. Og så ser jeg det livet som både i Kina og Afrika, og det jo helt fantastisk. Da ønsker jeg deg en god kveld. Jo, takk. Det bra, jeg vet ikke. China! Halleluja! China! Fiji! Fiji! Fiji, one more! Fiji! Oh. That's great! Ja, jeg må jo spørre deg. Har du vært her nede i Engedi før? Jeg har kjørt igjennom her. Og så har jeg... Så jeg har sett ifra dette opplegget på TV da, før, så
blir, jeg tror dette blir en kjempekveld for meg og for oss som her. Det noe annet å oppleve det I virkeligheten enn å se det på TV? Det akkurat det der, vet du. Det så mye sterkere når du kommer dit og kan oppleve det. Ja. Og så ser jeg det at du har fått et flagg fra noen kjære naboer her. Ja, jeg så betatt av kineserne her nede. Mm. Og så kom jeg I nærheten til dem nå, vet du. De så vel at jeg var begeistret for dem, og så ja, men fikk jeg et flagg da, vet du. Så man knytter evig vennskap, kanskje også I sånne sammenhenger som dette? Det det en gjør. Mm. Jeg tenker på det som står I sangen, ja, de kommer fra øst og vest, mm. og syd og nord, og sitter til bords. Mm. Det det vi har gjort her I ettermiddag også. Da håper vi på en, ja, da håper vi på en sprakende og forventningsfull kveld. Mm. Amen, I Jesu navn. ja, det blir bra. Det var fra NGDI I går, det vet du, og det var bare så herlig. Med meg så har jeg disse gjestene her, Per Gjertsen og Tor Jan Haug. Velkommen skal dere være. Ja, så langt, hvordan har turen vært med Visjon Norge? Jo, helt herlig det. Ja. Å gå på Jerusalems murer som vi gjorde I dag. Ja. Og liksom, og føle på den stemningen som iblant oss som her. Og jeg tenkte på det som eller det slo meg I ettermiddag, det som for det har jo vært bråk I Israel ifra de kom hit. Ja. Og så tenkte jeg på det og da som premierminister Golda Meir var her, så fikk hun spørsmålet om skal ikke dere snart begynne å vende det andre kinnet til? Men så svarte hun så herlig, vet du, vi må jo nødvendigvis ha et kinn å vende til. Vi må leve. Mm. Så det slo meg ettermiddag. Ja. Eller så føler vi jo Guds kraft her nede I Jerusalem og freden. Selv når vi var på Oljeberg I dag, så vi sto jo og prisa Herren, og så begynte det jo å smelle bort på tempelhøyden der. Men vi følte akkurat den samme freden for det, vet du. Ja. Har du vært I Israel mange ganger? Det tredje gangen, ja. Mm. Det topp. Ja, og så nærme deg, Per. Jo, jeg var jo I Libanon I 82-83, da. Og da var vi jo stadig inne I Israel. Ja. Så da kjørte vi jo mye turer inn over, ja, over grensene. Ja. Og så hadde vi jo presten med, da, sånn feltprest. Og han var jo guide. Og, så vi var jo på akkurat de samme plassene som vi, ja, som jeg har vært nå. Da, så. Det topp, det har ikke forandret seg nå. Jo, veldig, veldig. Det. Hva det som har forandret seg? Ja, det jo veiene blant annet, og ja. Vannet I Dødehavet har jo forsøkt. Det synker jo en meter I året, ja. Faktisk. Så det har gått, det var jo ørken nedpå der, ja. Før var det vann. Så det veiene da, så, og bygningene. Det jo enormt med hoteller og bygninger, og det helt forandret. Ja, det jo noe som situasjonen, at Israel, det vokser hele tiden. Ja. Ja. Ja, hva har gjort største inntrykk på dere? Dere har jo ikke vært her så mange dager, bare to dager, men... Nei, det det vi går på de samme stiene der hvor, som han sa, da, at vi ser jo det som har skjedd da, ja. I krigene og I dag, ja. Vi så... Ja, skudd og granathøl og alt mulig sånn etter krigen, og det jo liksom museumssystem I dag. Var du frelst eller når du var I Libanon? Ja, faktisk. Ja, du var det. Ja. Mm-hmm.
Ja. Ja da, så presten han han var jo gikk jo på menighetsfakultetet sammen med Gro. Mm-hmm. Ok, det topp. Gro Venske. Ja. Du, hva skulle jeg si, og så møtte du Jesus da? Han, ja, du kan si Jesus. Det sånn. Jøden Jesus, ja, jeg kom hjem fra sjøen. Jeg hadde jo vært til sjøs. Og da var en skolekamerat som var blitt frelst. Ja. Og han hadde en sånn button her, som Jesus lever. Ja. Så jeg spurte jo han, ja, så Harald, har du blitt religiøs, sa jeg til han. Ja. Så han kom jo med bøker til meg da. Det var noe sånn krigsbøker med han der Gilbrandt. Mhm. Endetiden, og jeg synes jo det var interessant. Ja. Og leste den, og da ble jeg jo veldig interessert i det som skjedde oppå skjer. Og Gud kan, Katrin Kullmann. Og... Så det var bøker som brakte deg til ja, Jesus? Ja, faktisk. Det var jo han som kom med dem da. Og, ja. Og så var det han Nicky Krus som kom i Oslo. Mm. Det var, jeg husker ikke årstallet det var, men da var jeg fremme da. Ja. Ble frest. Da, da tok du mot Jesus. Det gjorde jeg. Ja. Og siden har du holdt. Ja, det har, ja. Det har ikke men vært så sterkt alltid. Men som en kristen, personlig kristen, hvorfor er det med Israel så viktig for deg da? Det er veldig viktig, for det var fra seksdagerskrigen, jeg kan jo si. Ja. Da var jo, ja, jeg seilte jo. Jeg var på vei fra, kan vi se, det var Australia, Fremantle opp til Liverpool. Midt imellom da startet den krigen. Ja. Og da følte vi jo med da. Vi hadde jo ikke noe satellitt den gangen, så det var jo den der morsesignalene som kom inn. Og vi fikk nyhetene fra. Mm-hmm. Så da følte jeg jo med. Og vi fikk jo, når sjømannspresten kom med blader og greier til oss, nå og aktuelt og de bladene der. Da fikk de jo marte foran øynene på oss. Ja. Så da var du positiv? Da var jeg positiv. Til Israel. Det ja. Var stort sett hele norske folk den gangen. Ja, og det var også i 73 når Jom Kippur-krigen. Da seilte jeg også på en annen og større båt. Da gikk vi rundt Afrika og sakte fart på grunn av, ja, det var jo slow motion på grunn av at Israel, vi skulle til Holland, og så var Israel, eller Holland hadde handlet med Israel, og så ble de boykottet. Og da ble vi dirigert til, eller lastet skiftet eier flere ganger. Ja. Og vi gikk til Lehaver da, med den lasten. Men det tok jo lang tid, for vi gikk slow. Ja, det topp. Ja, hvordan er det med deg, Tore? Jan? Ja, jeg får si som han Per også sa, det var seksdagerskrigen, det er noe jeg aldri glemmer, for det var på den tiden jeg tok imot Jesus. Og da lå jeg i kålrotåkeren og luka, tynna kålrot, men jeg måtte gå inn og høre på nyhetene hele tiden. Og så kom det første dagene, da, så kom det jo motstridende smellinger og hvordan dette utviklet seg, men så plutselig så hørte vi jo det noen dager til å begynne med da, at Israel hadde voldsomme framganger. Mm. Så det var sterkt å oppleve det var sterkt å ta imot Jesus, og det er sterkt å oppleve Israel, kan du si. Mm. Og være her i dag. Ja. Og kjenne på den kraften og den freden som en opplever i denne byen. Det er liksom ting forandrer seg, synes jeg, litt når man kommer hit. Mm. Helsa blir bedre. Ja. Ja, så bra. Ja. Men du er jo ganske sprek også, du. Er du ja, da, jeg er det. Ja. Veldig god helse, men liksom, det er herlig å være her. Oppleve liksom, samvære med brødre og søstre i den hellige ånden. Ja, så du anbefaler det å være med på tur? Absolutt. Kjempe. Ja, hva synes dere... Når dere ser på norsk media nå, når det gjelder Israel, hvordan NRK og de andre omtaler Israel? Ja, det er jo som natt og dag, for
når de kommer hit ned og ser det her, så jeg blir så takknemlig til Visjon Norge, til deg og folka rundt her som tar den støyten det og så viser det norske folk sannheten. For det er jo faktisk det er. Vi som leser profetien i det gamle testamentet og ser at ting går i oppfyllelse nå, foran øya på oss. Mm. Yes. Ja. Ja, men det er bra at dere er med, vet du, sammen med 50 andre som vi har med her på Visjon Norge. Ja, han Ray Ramirez er en kunstnerisk ansvarlig for Løvehyttefesten. Og han bidrar selv med en av sangene på scenen. Hans team av sangere, dansere, musikere, de kommer jo fra mange land. Og det er alltid spenning i lufta før det braker løs. Her er Ray, rett før starten i NGD i går. Og det er jo fantastisk, vet du. Det er jo massevis av, hundrevis av frivillige her. Sangere, musikere, dansere og så videre for å få til dette fantastiske showet her på den internasjonale kristne ambassaden. Så her ser du intervju med Ray. What can we expect during the coming days? Well, again, every year our goal is to try and present worship from the music side that will bring people into the presence of God, that will allow us to meet with God. That's really what this feast is about. It's an opportunity. The Feast of Tabernacles is about dwelling and being with God, and so that's our hope. And we have some wonderful guests actually with us this year. Ana Paula Bessa is with us from Brazil. She's a tremendously gifted worship leader, has a huge following in Brazil. We also have a gentleman by the name of Eddie James from Atlanta, Georgia, who we've done some of his songs in past years. We're excited that he's with us. And again, we just have a wonderful team. Our musicians and our dancers, we represent probably about 15 different countries. We've been rehearsing for about the last week and a half just to prepare. And now, you know, tonight as we begin, we just put it, okay, God, it's in your hands. We're your vessels. We've prepared. Now, you know, you lead us where you want to go in the next few days. Has the rehearsal and the training been harder this time than before? Are you good prepared? No, we're good prepared. Every year it is a hard schedule. There's a lot of holidays that happen right around this time of year, so that, you know, you have a lot of breaks and stops and things, so it makes the schedule a little bit longer. But actually, in a way, it's also good because it makes us stop and rest and but we shortened our rehearsal period a little bit this year, so it made it a little tighter for us. So we were a little bit more rushed, but things have gone really well. Again, this is a tremendous team of musicians, a tremendous team of singers, dancers. And so people, I think, are going to be really, really blessed by what they experience at the feast this year. If you turn around a little bit now. Yes. We have to go this way. Okay, you tell me where. Yeah. And we look out of the audience. It's about 1 hour more to go here now. How many thousands do you think will come tonight? I would expect we'll probably have 4,000 plus people this evening. That's what my expectation is. I still see people lined up all around the corner there, still waiting to come in. So I think, again, this is going to be a tremendous, tremendous crowd. I already, even the people that are here, you can begin to sense and feel the excitement for people, the joy and the excitement to celebrate here at the Dead Sea. So we're excited. I'm excited. I really am. Thank you and good luck. You're welcome. Thank you. Thank you. Thank you, sir. It's nice. Ja, det var litt av forberedelsen til NGD i går, og det var et forrykende show. Med meg her i studio i kveld så har jeg da hun som har levd lengst i Israel, som kjenner Israel faktisk best av alle nordmenn. Og det er da Gro Wenske. Velkommen skal du være, Gro. Tusen takk. Din far, han var sjømannsprest her, den første sjømannspresten her i Israel i Haifa. Per Faye Hansen, og hvor gammel var du når du kom til Israel for første gang? Det var i 51, da var jeg vel 12-13 år. I 1951, ja, og ja. Da var Israel 3 år gammel. Ja, ja. Hva så du da i Israel i 1951? Det var ikke veldig mange bygninger, og gamle hus, gamle veier. Det var esler i veiene og kameler
gikk i hovedgatene, både esler og kameler i hovedgatene i Nazaret, også delvis i Haifa. Og det var masse ørken. Så det er jo en av de tingene som virkelig gjør at jeg tror at staten Israel er oppfyllelsen av Bibelens profetier. Ja. At ørkenen blomstrer, at jødene har kommet tilbake til 2000 år, at byene bygges opp igjen, de gamle byene, og at hebraisk har blitt et levende språk etter 2000 år. Mm. Det finnes jo ingen parallell Nei. Til det som har skjedd i Israel. Nei, men når du har jo studert på menighetsfakultet og bodd her i Israel, og så ser du da hva da store deler av norsk kristenhet tror for noe. Det er jo ganske sprøtt. Og se biskoper og prester og andre folk da ikke tro på Bibelen. Altså, er ikke det litt skremmende? Det er veldig skremmende. Og jeg må si det at etter all dette som vi har sett nå i diskusjonen i Norge, blant annet i Dagen, så er jeg veldig skremt. Fordi at det viser jo at mange i Norge, som til og med prestene, tror at det er én Gud i Gamle Testamentet, og en annen i det nye. Mm. Og det må jeg si at da går de glipp av veldig mye. For eksempel så skjønner de ikke bakgrunnen vår, røttene våre, og så har de glemt det som Jesus sier til fariserene. For eksempel i Johannes 5, da sier han, peker han på, for det dere ikke tror Moses og profetene, les Moses og profetene, for det er de som snakker om meg. Men tror dere ikke Moses og profetene, så tror dere heller ikke mitt ord. Da vil de si at alle disse som kaster vekk det gamle testamentet, de tror ikke egentlig hvem Jesus er. Det er Jesu egne ord. Og det som du leste her nå til å begynne med, fra Romerne 11, er jo veldig viktig. Jeg har lyst til å understreke det ene verset som du leste, i vers 28, der leste du, når det gjelder evangeliet, er de, altså jødene, blitt fiender for deres skyld, altså for min skyld. Men når det gjelder utvelgelsen, er de, jødene, elsket for fedrenes skyld. Mm. Altså ikke fordi de fortjener det, men fedrene, hvem var det? Jo, det var jo Abraham, Isak og Jakob. På grunn av løftene til dem, så er de enda elsket. Ja. Det er jo fantastisk. Du har jo vært i Israel mange år, og siden 51, og har vært der i mange av Israels kriger. Kan du nevne mirakler og under som har skjedd i disse krigene? Ja. En av de siste krigene, 91 for eksempel, da Saddam Hussein kom med 39 raketter mot Israel. Jeg var her, både med mann og barn. Da var det 250 kilo dynamitt i hver rakett. Og over 1000 leiligheter ble knust i Tel Aviv. Og kun ett menneske drept. Hvordan har det med mulig uten Gud? Mm. Vet du hva? Det kom ut en bok som var skrevet med mange forskjellige hva de hadde opplevd. Vet du hva den het? Missiles, Masks and Miracles. Altså raketter, masker, vi satt jo med gassmaske, og under. Jeg skal si at Israel hadde aldri overlevet noen av de krigene de har hatt uten at Gud hadde grepet inn og gitt de under. Det er ikke Israel som har klart det. Det er ikke Israels militær som har klart det. Det er Gud som har gjort under. Og når du snakker med israelerne, så skjønner de det selv. Både i 48, da de ble angrepet, de hadde ikke våpen, de hadde ingenting. Og så kom hele den arabiske liga mot dem. Hvordan overlevde de? Og i 67, da hadde de jo Nasser og alle mot seg. For ikke å snakke om i 73, da var jeg her. I 67 var min far her. Men jeg var her i 73 og opplevde hvordan etter 10 dager, det var 10 dager som Israel ikke fikk hjelp fra noen, de ble bare boykottet, og den 10. dagen så lå 3/4 av Russlands flåte utenfor Haifa og Tel Aviv, Ashdod. Da trodde vi, og var veldig redd for, at det var begynnelsen til 3. verdenskrig. Og da skulle man jo tro at alle var sint, fordi at nå hadde jo Israel blitt tatt på den aller mest viktige dagen sin, på den store forsoningsdagen. De var liksom uskyldige, hadde blitt angrepet fra nord og syd, at de måtte være veldig sint på fiendene. Men, og da hadde vi veldig lite nyheter, men vi hadde ett blad, også fra Jerusalem Post. Og på den 10. dagen så var det en rabbiner i landet som skrev på første side, vi må slå oss for vårt eget bryst. Denne krigen er kommet over oss,
For det vi har falt fra Gud, for det vi har vist ugudelige og sedelige filmer, for det vi har et ugudelig overklasse som utsuger de fattige, vi kjører rått og brutalt på veiene, vi har et ugudelig byråkrati. Og man skulle jo tro at alle gikk på Karlebach og så, du må ikke si noe sånt, det ikke vår skyld dette. Men vet du hva jeg så? Det var ingen som protesterte, og dagen etterpå stod det store plakater på Haifas oppslagstabel ved siden av kinoplakatene med hele synsbekjennelsen til han Karlebach. Altså, de tykte innover seg selv. Og da måtte jeg også tenke på det. Det står jo også i det Nye Testamentet at når vi bekjenner våre synder, så skal vi ikke bekjenne andre synder, det står våre synder. Og det minte meg også om en ting til i Bibelen, som vi nå har blitt minnet om. Vi har jo nettopp feiret nå for noen dager siden Yom Kippur igjen. Vet du hva? Både Esra 9, Nehemias 9 og Daniel 9, der har vi store synsbekjennelser fra ledere i Israel. De gjør seg med ett med folket. Og vet du hva det står? Det står det at de var så lei seg over sin egen synd at de gråt. Og det står at Esra, han la seg på kne, eller var det Nehemias, la seg på kne og strakk hendene opp mot himmelen og gråt og ba om tilgivelse. Hvor finner du den synserkjennelsen i Norge? Altså disse, vi har jo hatt flere, jeg kunne bare nå i Løvetefesten, det kronen på verket av det vi har gått igjennom, vet du. For vi har jo hatt andre fester her også nå. Det første var nyttårsfesten. Og nyttår for Israel, Rosh Hashanah, det er veldig viktig i Israel. Da føler de at de står for Gud. Han er jo dommer. Og hva gjør de først? De går i seg selv. De ber Gud om tilgivelse for sine egne synder. Vi er spesialister, vi kristne, til å bekjenne andre synder. Det har vi ikke blitt bedt om. Det er som du bekjenner dine synder, skriver Johannes. Så jeg har lært så masse gjennom disse, særlig dette år, har jeg tenkt mer og mer på dette. Det er jo så mange synsbekjennelser i Bibelen, og hvor det viser seg at når det skjer store ting i Israel, så spør de ikke, åh, nå har Hamas gjort det, og Hizbullah har gjort det. De spør, hva har jeg gjort? Hva er det som er galt med meg? Mm-hmm. Tenk om det norske folk hadde gjort det, etter den boken til Jeremy Hoff. Det er bare han som er den store, stygge ulven. Men de er selvfølgelig ikke, og Israel er den store, stygge ulven. Men de selv, nei, de er så bra, så det er forferdelig at noen kan si at Gud vil straffe dem. Hva sier du til dette? Ja. Det er mine tanker. Ja. Ja, du har jo fått veldig mye pepper for det, Gro. Og jeg tenker på det at det er jo ganske vanvittig å tenke på hvordan teologien har forandret seg i Norge i løpet av 50 år. Ja. Altså, det gjelder jo ikke bare den norske kirke, men det gjelder jo like mye pinsebevegelsen. De tror jo på noe helt annet i dag enn det de gjorde for 50 år siden. Ja, det gjør menighetsfakultetet også. Ja. Selv om de har blitt verre, men de var jo ikke helt sånn. De hadde jo denne historisk kritiske metoden når vi skulle eksegere, så måtte vi jo bruke den. Og det har jeg jo skjønt etterpå, at den har jo vært forferdelig gal. Men vi strøk jo til eksamen hvis vi ikke brukte den. Det er topp. Ja, så du lærer å bli bibelsk kritikk, ja, i stedet for å være... Ja, jeg tror vi skal sitere Bibelen og ikke teologene. Ja, nettopp. Nei, de er på jordet, de vet du, disse teologene og biskopene, de skjønner jo absolutt ingenting. Fordi at hadde de skjønt noen ting, så hadde de jo omvendt seg og kommet på kne for lenge siden. Så det er vi enige om. I media aviser er det i dag veldig mye snakk om dette med muren, denne forferdelige muren som Israel har bygget, en mur som palestina-araberne raser mot. Hvorfor er denne muren så viktig, eller hvorfor er den bygget? Jo, det er nok så opplagt for meg. Det er rett og slett for å holde vekk selvmordsbombere. Du vet, etter at vi fikk den muren, så er det ikke mer selvmordsbomber. De kommer ikke igjen. Og hvorfor vil de absolutt inn i Israel?
Kan du fortelle meg det? Hvorfor kan de ikke la... De sier de får ikke arbeid, de må inn i Israel. Hvorfor må de inn i Israel som de ikke anerkjenner eksisterer? Hvorfor skal de inn i den staten? De sier at Israel eksisterer ikke. Hvorfor skal de inn her da? Hvorfor skal Israel skaffe dem arbeid? Hvorfor kan de ikke gjøre det selv? De vil jo ha en egen stat. Hvorfor kan de ikke lage sine egne arbeidsplasser? Og jeg må jo si at jeg vet ikke om hvor mange som har lest det som sto i Dagen. Det var en dame fra Hedmark som var blitt plassert av Kirkenes Verdensråd ved muren og ved checkpointet der i Betlehem, mellom Jerusalem og Betlehem, og hun skulle passe på at ikke jødene var slemme, soldatene var slemme mot araberne som skulle inn i Israel. De måtte vise at de hadde ID-kort og at de hadde arbeidstillatelse, og så skulle hun være der og observere fra Kirkenes Verdensråd at ikke jødene da kom med overgrep. Hvorfor i all verden er hun der? Kan du fortelle meg det? Jeg vet ikke. Nei, men hvorfor er det noe checkpoint der? Hvorfor skal Kirkenes Verdensråd undersøke det? Hvorfor kan ikke... Det kom ikke et eneste eksempel om hva vi hadde sett. Ja. Men det er... vet du hvor mange angrep det er i gamle Jerusalem fra januar og til nå, per dag i gamle Jerusalem? 51 angrep per dag. I 5013 så var det nesten 8000, nå er det 18000 i 1914, og nå tror du det ble enda mer. Men hvorfor blir ingen sendt fra Kirkenes Verdensråd for å angripe og kontrollere det? Hvorfor lar FN over 1000 henrettelser skjer per måned i Syria, og arabere dreper arabere i tusenvis? Det blir ikke meldt. Ingen sender noen, ikke Norsk Folkehjelp og Kirkenes Verdensråd. Hvorfor sender de ikke noen dit for å rapportere overgrep? Hvorfor kommer ikke FN med en resolusjon der? Ikke én FN-resolusjon. Når arabere dreper arabere, så er det ok. Men hvis en araber blir drept av en jøde, da kommer de i alle avisene i verden. Det viser jo hvordan Israel blir singlet ut og virkelig så ensidig behandlet at du kan bare gråte, altså. Men det er også... verden vil jo bedras, så det er sånn det er. Ja, vet du hva? Det er også oppfyllelsen av profetiene. For i Zakarias 12 så står det det, at det skal skje på den dag at jeg vil gjøre Jerusalem til en løftestein for alle folkene. Alle som løfter på den skal såre seg selv. Ja, alle jordens hedningefolk skal samle seg mot det. Det har du lest her, tenker jeg, mange ganger før. Altså, det ser vi jo oppfylt i dag. Det er jo helt irrasjonelt at alle skal angripe Israel, som er en bitte liten del av den arabiske ørken rundt. Det er 300 millioner arabere rundt i verden. Og der er det bare diktatur. Det er 0,5% som er fri av araberne. Vet du hvor de bor? I Israel. Det er ingen kristne arabere i noe annet arabisk land som har den frihet og fred de nyter i Israel. Vet du, blant de aller dyktigste leger og kirurger i Israel er det kristne arabere. Parlament. Hvilket arabisk land er det som gir araberne sine den friheten og den freden som araberne i Israel nyter? Altså, jeg må også si at jeg undrer meg på han utsendingen til Dagen, som ikke kommer med noen motspørsmål, men bare tar imot sitat fra Hamas, alt det han skriver alene. En lang rapportasje. Jeg kan si det at de siste dagene nå så har jeg oppdaget hvilken kjempestor forskjell det er på reportasjene fra Dagen og Norge i dag. Og det du bringer her fra Israel. Ja. Så jeg sier takk til deg. Ja. Men skal jeg fortelle deg grunnen? Det er fordi at Dagen og Vårt Land, de får masse penger av staten. Akkurat. I pressestøtte, og derfor må de være politisk korrekte. Skjønner du? Ja. Så der fikk du svaret på det. Takk. Hvordan er det egentlig situasjonen i Betlehem nå? Finns det noen kristne igjen der?
Så lenge Israel var der, så var det mange. Nå har de kristne i Betlehem, de som har kunnet, de har flyktet. Noen har gått på kompromiss med islam, og noen lever i undergrunnskirken. Så det er forskjell på de kristne araberne i Betlehem. Vi har jo en god venn der, som heter Naim Khoury, som leder en baptistkirke. Han er jo veldig imot de andre kristne der, fordi at han er imot erstatningsteologien. Han tror at staten Israel er oppfyllelsen av Bibelens profetier. Mm. Og det tør han å forkynne, og for det lider han også. Mm. Men Gud har tatt vare på han. Men Betlehem i dag er full av terrorister. Mm. Jeg ville aldri kjøre inn dem med turister selv. Når som helst kan det eksplodere. Det er en by som, jeg må jo si også, jeg synes det er rart at norsk vil være med inn der nå. Når de ser at araberne fra Betlehem får lov å komme inn i Israel, men ikke én jøde får lov å komme inn i Betlehem, som er Davids stad, at vi ikke reagerer. Ja, men du skjønner, du er jøde, så du får ikke komme inn, men jeg er kristen, ja, så jeg kan komme inn. At vi ikke reagerer på det i det hele tatt. Vi synes det er ok, ok, jeg får komme inn, men du er jøde, du får ikke komme inn. Hva? Ja. Vi synes det er ok, synes du det er ok? Du kan vel ikke synes det, du drar jo ikke inn i Betlehem med gruppen din, du? Nei, hva skal jeg inn i Betlehem og gjøre? Og se på noen fæle kirker, noen katolske greier. Nei, sånt søppel og dritt vil jeg ikke ta gruppa mi med på, for å si det rett ut. Ja, og dessuten så blir jo kirkene der gjort om til moskéer litt etter hvert nå. Ja, de gjør det også, ja. Ja, kan du si om situasjonen i Israel i dag? Er det noen forskjell på situasjonen der du bor, for eksempel i Haifa, og situasjonen her i Jerusalem, ja, det er stor Judea og Samaria? Ja, det er stor forskjell i Haifa, og der kan jeg si at der har vi det rolig, og det er normalt. Og grunnen er rett og slett at det er flertall av jøder. Mm. Der er det ca. 280 000 jøder, og så er det 30 000 arabere, og de nyter full frihet og fred. Mm. Og de er veldig glad for å bo i Israel. Der er det omtrent 10 000 av de er kristne, og omtrent 10 000 er muslimer, og 20 000 er kristne. Men de lever i fred. Mm. Men her i Øst-Jerusalem er det blitt nå så mange arabere, og i Judea og Samaria har jo vi vært med på å gjøre situasjonen vanskelig for både jødene og araberne der. Mm. Så der er det veldig mye. Da snakker du om Oslo-avtalen. Ja. Ja, ja, hva egentlig skjedde med Oslo-avtalen? Det har flytt mye blod etter Oslo-avtalen. Ja, da kan jeg kanskje vise litt på dette kartet. Ja. Ja. Altså Oslo-avtalen da, kan vi se. Er det ok at jeg holder det sånn? Ja, helt i orden. Her er jo Galilea, og her er Samaria, og her går en finger inn til Jerusalem, og her er Judea. Mm. Dette er det som blir kalt Vestbredden, det gamle Samaria og Judea. Mm. Og sentrum i Judea, det er Hebron, Abraham, Isaks og Jakobs grav. Den ble kjøpt av Abraham for 4000 år siden, og der... den ble jo brukt til kjøpt for Saras grav. Da har vi kjøpekontrakten i Bibelen, 1. Mosebok 23. Den har aldri vært til salgs, men alltid vært veldig hellig bønnested for jødene. Så har vi Jerusalem, østsiden kaller de det, men det er jo det som er egentlig Jerusalem med tempelplassen. Den ble kjøpt og betalt av kong David for 3000 år siden. Kjøpekontrakten har vi i Bibelen. Åndelig sentrum for jødene, aldri vært til salgs, bare vært erobret av stormakter. Mm. Og som har kjempet frem og tilbake der. Og så har vi sentrum i Samaria. Araberne kaller det nå Nablus. Sikhem er jo Sikhem. Det er der hvor Josefs grav er, som også er kjøpt og betalt av jøder, aldri vært til salgs. Og der er Jakobs brønn. Her er det... rett og slett blitt et arabisk nest nå, etter Oslo-avtalen. Du spurte hva Oslo-avtalen gikk ut på. Oslo-avtalen har delt opp Samaria og Judea i tre zoner, A, B og C. A og B for araberne, og bare C for jødene.
Og nå det så livsfarlig å komme inn i A- og B-sonene at kommer du inn der selv med norsk pass, og de ikke ser hvem du og du kjører inn der, så det stor sannsynlighet for at du blir rett og slett drept. Og for jødene det jo absolutt livsfarlig å komme inn der. Så der, for Abbas har jo sagt at jeg skal ha en stat her, men det skal ikke være en eneste jøde som skal bo der. Og det synes ingen å reagere på. Disse områdene var jøderene i 19 år, for i 1948 da Jerusalem ble delt her, da ble alle jødene som bodde her og her, og nede ved døde av kibbutzer, de ble enten drept eller jaget ut. Så alt her og alt her var jøderent i 19 år. Det pussige da at det var ingen som reagerte på det, og da var jo tempelplassen på kong Husseins hender. Da var ikke kong Hussein der, og kongen i Saudi-Arabia var ikke der en eneste gang og sa at nå dette hellig for oss, og vi skal dit. De var ikke der for å be i det hele tatt. Den stod tom. Og unger, arabiske barn, brukte den til fotballplass. Og det var Allenby, da han kom, som sa at dette får ikke vi lov til. Det brittiske mandat, han var jo den som fikk tyrkerne ut her, som hadde vært her i 400 år. Han sa at dette hellig for jøder og for kristne. Det var ingen som snakket om muslimske rettigheter der da. Så det liksom media som har fått folk til å tro at tempelplassen plutselig så viktig for muslimene. Det et stort tøys. Jerusalem ikke nevnt en eneste gang i Koranen. Og en annen ting som vi må huske på, vet det jo veldig mange som sier, ja, men vi har lov å drepe jøder fordi de har okkupert vårt område. Og det settlerne som så forferdelige. Vet du hva? Da må man spørre hvilket land det de har okkupert. Det var jo ikke noe land her. Det var, og her står det annektert av Jordan, og det var en annektering. Dette kartet laget i 1964. Så dette den gamle våpenhvilelinjen, altså. Og da da var det ingen jøder som bodde der. Det var ingen okkupasjon og ingen settlere. Hvorfor laget ikke en palestinsk stat da? Men det de gjorde da, det var å bruke, her fjell, her ørken. Dette har jeg sett som ørken. Nå det ikke noen nesten ørken igjen. Alt bygget opp og blitt grønt. Jødene har gjort landet grønt. Jødene har gjort landet fint. Og nå sier de, ok, og vi, vet du, det ingen som har hjulpet palestina-araberne mer enn jødene. Vet du hva jeg har sett her? Jeg har sett at araberne hadde ingenting. Ikke hadde de mat nesten, ikke elektrisitet, ikke vann, ikke skoler. De hadde en traktor. Etter 10 år hadde de 1000 traktorer. Jeg så hvordan de her nede ved Jericho så satte de i gang landbruksskoler for araberne, for at de også skulle lære moderne landbruk. De fikk arbeid og skoler. Vet du det, at før 1967 så fikk ingen arabere her som var kvinner lov å gå på skole. Det var bare guttene som skulle lære å lese og skrive. Jødene har gitt de skoler og arbeid og normale livsvilkår, og nå sier de ok, og veier, for ikke å snakke om hva de har bygget for dem. Ut med dere, dette vårt. Det jo direkte tjuveri, og det skjønner ikke Ola Nordmann. Men jeg gleder meg til å ta dere med i morgen. I morgen så skal vi ned i området her i Judea, og i overmorgen rundt her i Samaria. Til lovprisningsdalen skal vi her nede i morgen. Mm, det blir spennende. Ja, hva sier du når det gjelder det som skjer akkurat nå med for eksempel Syria? For Syria har jo vært da en nasjon som har eksportert mye krig, terror og jævelskap, for eksempel til landet Libanon. Libanon var jo en oase før, men syrerne har jo brukt det som hvor de har eksportert krig og terror og jævelskap der sånn. Så hvordan ser du på den situasjonen som er i dag? Netanyahu har jo for noen dager siden vært og besøkt Putin oppe i Russland. For det som Israel redd for nå, det at Russland skal blande seg for mye inn i Syria og gi våpnene som de nå gir til Syria, til Hezbollah, og at det vil gjøre Hezbollah sterk til å angripe Israel. Så det veldig spent der oppe nå. Det det første som de bringer på nyhetene hele tiden. Og på Golanhøyden det jo nå raketter
og skudd som kommer fra Syria nesten hver dag, og Israel går over og må svare på det og prøve å stoppe det. Israel i livsfarlig. De i krise. Hele verden mot dem. Og for meg det et tegn på det første du sa her, at Jesus kommer snart igjen. Situasjonen for jødene oppe på Golan og Judea og Samaria, hvorfor blir det sånn? Fordi at FN reagerer ikke. Det Israel som får skylden for alt. Når, til og med når de sier, å ja, nå en jøde blitt drept. Nå en jøde blitt drept. Og så kommer det fra FN og fra verdens politikere. Ja, vi ber dere at dere må ta hensyn til begge sider. Begge sider må lugne seg ned. Altså, den som død skal også lugne seg ned. Det Israel som blir angrepet, og så skal begge sider lugne seg ned. Hva? Det jo nok så vanvittig. Og også den situasjonen vi har i Hebron, med denne gruppen fra Norge, som med i det Temporary International Presence i Hebron, der skal altså disse observatører fra FN passe på at 600-700 jøder ikke angriper 100.000 arabere. Det jo så latterlig, vet du. Og folk reagerer ikke. De sier, å ja, hvordan nordmann med å passe på? Og så kommer de når alt slutt. Det jo bare så latterlig at 600 jøder skulle være så sterke at de skulle angripe og være slemme mot 100.000 og over det arabere. Amen, Gro. Det kjempebra at du brenner sånn for Israel, og vi gleder oss i morgen. Skal vi kjøre skuddsikre busser inn i Judea og Samaria? Det gleder vi oss over. Tusen takk for det at du var med her nå. Vi skal til grensen, vet du, av Libanon og Syria på toppen av Golanhøydene. I 1165 meter over havet. Bombene høres nå, og da i det fjerne dette området kontrolleres av flere hundre FN-observatører. 13 av dem norske. Selve midtpunktet her oppe en kafé som har et helt spesielt navn. På toppen av Golan ligger Kofi Annan. Det ikke FNs tidligere generalsekretær vi snakker om. Dette stedet, 1165 meter over havet, ikke engang oppkalt etter den kjente afrikanske diplomaten. Kofi det engelske ordet for kaffe, og Annan betyr kort og godt sky på hebraisk. Et betegnende ord for hvordan naturen kan te seg her oppe i høyden. Kefir sjefen på Kofi Annan, og gleder seg over tilstrømningen av turister. Actually, if the tourist guide go to airport and take the tourist, then if he want to show them the part of the Golan Heights, Kofi Annan and the Mount Bental, actually, it's a very comfortable place because it's built to tourists. They have toilet, they have water, they have a big parking. And of course coffee. Butikken går spesielt bra i disse dager. For mange turister kommer hit for å se på Syria, den krigsherjede naboen, eller Libanon, og ta en kaffekopp og en matbit etterpå. Vi befinner oss på Bental, 1165 meter over havet. Stort nærmere den syriske grensen det ikke mulig å komme. Byen Kuwaitra bak oss her ligger cirka 20 kilometer unna, og i det fjerne, bare 60 kilometer unna, ligger hovedstaden Damaskus. Vi hører til stadighet bombenedslagene, ser dem ikke, men de kommer veldig ofte. Akkurat her det veldig fredelig, men som sagt, bare avbrutt nå og da av bombenedslagene i det fjerne i Syria. Nå da har fienden vært påtrengende nær i dette området, som i dag kontrolleres av et sted mellom 800 og 900 FN-mannskaper. 13 av dem norske befalselever. FN har også sin egen utkikkspost her oppe på dagtid, noen meter fra Kofi Annan. Disse figurene i beredskap hele døgnet. Og dette skiltet forteller hvor langt det til visse steder som preger nyhetsbildet. Blant annet Damaskus i Syria.
three countries. You can see all the part of Syria. It's very close, 3 kilometers only. All the Rings Mountain, Hermon Mountains, and Lebanon, and Israel, of course. Yeah. So it's very comfortable. So we have lots of tourists from all the world, all the years. På veien opp til Bentall og Kofi Annan blir du stadig minnet om at dette en gang I tiden var syrisk område. Rester etter stridigheten I 1967 ligger her fortsatt. Og du bør helst holde deg på veien. Store områder trenings- og passeringsområder for tanks, og flere områder minelagt. Tett opp til den syriske grensen har FNs militære observatører, kalt UNTSO, sin forlegning. Ikke alle turistene lystne på å bevege seg I dette området, men beskjeden du får, om du skulle trå litt for nærme, ganske klar. Opp til Kofi Annan møter du først på Ahmed. Han selger verdens beste honning, ifølge ham selv. Og fra mange kanter. Han kan ett ord på norsk, hammerfest, og han vet at det forskjell på sommer og vinter langt der oppe I nord. Det faller noen ekstra slanter på Ahmed I disse dager, som de gjør hos Kefir på Kofi Annan, takket være krigen rett på den andre siden av grensen. My brother teaches biology and chemistry too. Where do you come from? Where do you come from? Here? Here? Bokatavils, 12 years. Yes, I'm a Matuka kamuha. Kamuha sapam shirka. Aywa. Ja, det var vår utsending det, Alf Henning Fredstad, som hadde vært da oppe på Golanhøyden. Med oss I kveld her så har jeg Dag Øyvind Juliussen. Velkommen skal du være, da leder for den internasjonale kristne ambassade I Norge. Takk skal du ha. Ja. Hvor langt har festen kommet, synes du? Dere god gjenge? vi får si at vi I full gang. Ja. Vi begynte I går kveld I Engedi med ørkenfesten. Da var det mellom 4 og 4,500 som deltok der. Ja. Når fullmånen gikk opp over Moabfjellene. Og så vi nå I gang med åpningsmøte her I Pais Arena I Jerusalem, som den nye fasiliteten for vårt arrangement. Så vi I full gang. Ja. Og her det da 80 forskjellige nasjoner samlet. Ja, vet du hva? Rett før arrangementet begynte, så hørte jeg at nå det 95 nasjoner som var registrert og var rekord. 95 nasjoner? Hørte jeg. Så mange har vi ikke hørt før. Nei, det riktig. Nei, så bra. Ja, hva det som ligger tema for Løvhyttefesten da reformasjon. Ja. Hva legger dere I det? Du vet, historisk så eller du kan si vekkelseshistorien har jo vært preget av type reformasjoner. Jan Hus, Martin Luther, Calvin om rettferdiggjørelse ved troen alene. Mm. Vet, før Martin Luther så hadde man jo ikke en bibel engang rundt omkring I hjemmene. Folk kjente ikke Guds ord. Det de hørte I kirkene mange steder var på latinsk. Men så kom reformasjonen med Martin Luther, som brakte Guds ord til folket, bort fra avlat og betaling til kirken, og rettferdiggjørelse, tilgivelse for syndene, ved troen og gjennom Jesu blod, ikke sant? Og sånn har på en måte kirkehistorien vært, at Gud har åpnet sider av skriften. Det ikke noe nytt budskap, for det har stått det hele tiden, men det har på en måte vært skjult, eller det har ikke vært åpenbart for folk, og så Gud åpenbart det. Sånn har det vært med reformasjonen som vi nevnte her nå. Frelsesarmen, William Booth, som så behovet for å nå ut til de utslåtte. I dag så driver alle kristne, nesten mer eller mindre, kirkesamfunn og så videre, med å arbeide for de utslåtte I samfunnet. Men før William Booth så var ikke det vanlig. Fordi at Gud åpner nye sider av skriften. Og sånn gikk det med troenes dåp, og så videre opp til Azusa Street for litt over 100 år siden. Det ganske interessant. Før Azusa Street, før 1906, var det vel, så var det knapt noen som, det fantes, men det var knapt noen som var døpt I den hellige ånd og ba I tunger. I dag, bare 100 år senere, så hvert 11. menneske I verden på denne planeten, en troende som døpt I den hellige ånd. 600-700 millioner kristne en del av denne bevegelsen I Guds rike. Og hva det for noe? Det reformasjoner som pågår. Og så har vi kommet opp til en epoke
i historien i våre dager, hvor vi kan se at det nesten pågår en reformasjon når det gjelder Israel, inn i kirken og inn i menigheten. I 2000 år har vi som kirke og kristne, vi har forkastet det jødiske folket. Gjennom erstatningsteologi og gjennom gal forkynnelse og vrang lære, så har vi tråkket på dette folket. Vi har forkastet dette folket, og enda verre, vi har forkynt hat, og vi har forfulgt dem. Den kristne antisemitismen har vært så brutal, så jeg pleier å si at det er det mørkeste kapitlet i kirkehistorien. Under oppgjøret med nazistene, etter 2. verdenskrig, så sa nazistene, vi gjorde bare hva Luther sa. Og hvor var det holocaust fant sted? Jo, i det kristne Europa. Men i dag pågår det en reformasjon inn i menigheten mange steder, ikke overalt, men mange steder rundt om blant vekkelseskristne rundt omkring i verden i dag, så pågår det en oppvåkning. Og hva er det for noe? Jo, det står i salmene at når ditt ord åpner seg, da gir det lys. Og Guds ånd taler i dag til menigheten. Det står at den som har øre og hører, man hører hva ånden sier til menigheten. Og Guds ånd taler til menigheten i dag. Troende i mange ulike kirkesamfunn som begynner å se og forstå ut fra Bibelen at ja, men jødene er jo Guds folk. Gud har inngått en pakt med dette folket. Den gjelder i dag. Når de i dag kommer tilbake til landet som Gud en gang ga dem, så er ikke det bare politikk. Det er ikke bare historie. Men det er Gud som oppfyller sitt ord. Og menigheten begynner å se der. Ikke alle troende, det vet vi. For her er det masse ulike syn. Men mange troende, millioner av kristne, er i ferd med å våkne opp. Og det pågår altså en reformasjon, eller kaller det også et paradigmeskifte, blant mange kristne rundt omkring i verden. Bare et eksempel. Hjemme i Norge så kom det i fjor inn 70 millioner kroner blant ulike Israels organisasjoner. Og hva er det for noe? Jo, det er grasrot av kristne som begynner å reise seg opp, fordi de ser i Bibelen at jødene er Guds folk, og vi er kalt til å velsigne dem. Og det blir en reformasjon i menigheten fremover, tror jeg. Ja. Det var... Klar tale. Klar tale. Ja, du er en av talerne her, faktisk. Du skal ha et seminar. Hva skal du snakke om, da? Ja, det er tema menigheten og Israel. Og det er mye også det jeg preker om hjemme i Norge mange steder. Og det vi må forstå i menigheten, at Gud, han er... Vi er jo vant til å relatere til menigheten og kirken. Men mange av oss ser ikke dette med Israel. Så la oss si det på denne måten, at Gud, han er... Eller Jesus, han er menighetens hode. Han, takk og lov, det er han som er det. Han er høstens herre. Og han er Israels Gud. Og i Guds rike, i Guds frelsesplan, så er nasjonen Israel, menigheten Kristi kropp, og høsten vevd sammen for Guds frelsesplan. Og derfor så går Jesus så langt som han sier at frelsen, den kommer fra jødene. Og det har vi mange ganger ikke sett. Vi har ikke sett forbindelsen mellom kristenheten, mellom menigheten og det jødiske folket. Og jeg pleier å si det sånn, at uten dette folket, uten denne nasjonen hvor vi er her i kveld, så hadde ikke kommet noen apostler eller profeter. Det hadde ikke kommet noen Bibel. Jesus hadde ikke blitt født. Og helt på å si enda verre, han hadde heller ikke dødd for våre synder. Han hadde heller ikke stått opp igjen. Uten dette folket, så hadde vi alle sammen vært fortapt. Det er derfor Jesus sier at frelsen kommer fra jødene. Og da vil noen si, ja, ja, men det hadde Gud gjort det på en annen måte. Ja, men da gjorde han ikke det. Han valgte dette folket som et redskap i sin hånd, for sin agenda, i regi av hans kjærlighet, for å bringe frelse og forsoning til menneskeheten. Og dette, det må menigheten se. For hvis man ikke forstår det, så forstår man ikke det bildet som det jødiske folket og nasjonen Israel handler om. Og det er noe av det jeg kommer til å dele om på seminaret. Nå har vi jo denne veldig antisemitismen i Europa. Og Norge går jo for å være et land hvor det er en stor antisemitisme. I hvert fall når det gjelder, når vi ser media og så videre. Hvordan kan vi få forandret på det, tror du?
Jeg tror det en rekke ting vi kan gjøre, og det Norge har blitt særlig kjent for. For det første så det vel 12% som man har avdekket har antisemittiske klare holdninger, og det mange. Det mange I et opplyst samfunn som Norge. Det gått over en halv million mennesker. Men det Norge har blitt særlig kjent for, det sin anti-Israel mentalitet I media, også politisk, gjennom særlig den rødgrønne regjeringen. Og jeg tror det nummer en, det at Kristi kropp, menigheten, våkner opp og tar sitt ansvar I det som egentlig en åndelig kamp. Det de gir seg utslag politisk og på andre områder, men først og fremst så dette en åndelig kamp. Og da må menigheten som har de åndelige våpnene være på muren I forbønn for dette folket, I forbønn for den nasjonen og I forbønn for Norge. Det nummer en. Det andre vi kan gjøre, det å stå opp I det offentlige rom gjennom lesebrev, sosiale medier, ulike måter, skrive informative artikler. Med respekt, med høflighet, men bringe fakta til torgs. Det så mye myter, det så mye uvitenhet, og det så mye løgner som florerer I det norske samfunnet, på utdanningsinstitusjonene, I mediene og så videre. Og der kan vi være med og fortelle hva som fakta. Personlig så har dette med Isa vært noe som har grepet meg siden jeg var 14-15 år. Og jeg var vel 16 år når jeg skrev mitt første leseinnlegg. Jeg har vært I skoledebatter, jeg har vært I debatter med politikere, I media og ulike områder. Men jeg har aldri noen gang opplevd behovet for å forsøke å rosenrødmale Israel. Aldri. Det bare å fortelle virkeligheten sånn som den Og fakta, det taler for seg. Og det noe av det store behovet hjemme I Norge. Det å være med å bringe informasjon fram. Og så kan man være med å støtte organisasjoner som står opp og med å gjøre en forskjell. Enten det kristne ambassaden eller andre aktører. At man med og løfter dette frem både I forbønn, men også økonomisk med og bidrar slik at vi får muskler og handlekraft til å være med og gjøre en forskjell. Ja, hva den internasjonale kristne ambassadens hovedoppgave da, i Norge? Du leder jo avdelingen I Norge. Vi arbeider på flere arenaer. Først og fremst vi jo plassert I Israel. Vi har brakt 120 000 jøder hjem til landet gjennom årene. Vi har sosialt hjelpearbeide. Vi partner med Yad Vashem. Vi driver et hjem for holocaust-overlevende her I Israel. Mange ulike områder arbeider vi. Hjemme I Norge så samler vi inn penger og gaver til å drifte dette arbeidet. Samtidig så har vi en egen medlemsavis som kommer ut 11 ganger I året. Vi har TV-programmer som vi sender på her på Visjon Norge og på internett. Vi har konferanser, vi har møter. Og vi arbeider, vi har en egen webside, vi på Facebook, og forsøker å nå ut til både kristenheten og det offentlige rom, for å være med å vekke til ansvar I forhold til nettopp det som vi snakker om nå. For det det egentlig handler om. Vi må våkne opp, og vi må forstå hva dette med Israel egentlig handler om. Først og fremst som kristne, men også I forhold til at Israel det eneste demokratiet I hele Midtøsten og Nordafrika. Det eneste sted hvor en muslim kan oppleve pressefrihet, trosfrihet, ytringsfrihet I hele Midtøsten og Nordafrika. Det som statsborger I Israel. Og disse sannhetene arbeider vi med å bringe ut I et landskap hvor det fullt av myter, løgner og fordommer og anklager. Ja, lykkes det. Det må jeg si. Det klart vi ønsker nå mange flere. Vi ønsker nå mange flere. Men jeg opplever at I blant grasrota av kristne, så det mange som gir respons. Og jeg jobbet I kristne ambassaden siden 1996. Og jeg har aldri opplevd så mange åpne dører blant pastorer og ledere som jeg gjør I våre dager. Vi ser også andre røster, absolutt. Men jeg har aldri opplevd så mange steder hvor, eller dører blant pastorer og ledere og hjerter som åpner seg, som jeg opplever I våre dager. Så jeg tror virkelig at Gud arbeider Og vi får lov til å være sammen med andre, være med å gjøre en forskjell. Men klart, vi vil se at vi når flere mennesker, at vi kan samle inn mer og gjøre en større forskjell enn det vi gjør I dag, selvfølgelig. Lykke til med festen videre. Takk skal du ha. Her, Dag Øyvind. Hva egentlig løvhyttefesten her I Israel? Det ikke bare løvhytter her? Her en kort innføring.
Løvhyttefesten, eller sukkot som den heter på hebraisk, varer i 7 dager, og i forhold til den jødiske kalenderen starter den på den 15. dagen i måneden Tishri. I sukkan, som hytten kalles, inntas alle måltider. Sukka kan også bety tabernakel, et innviet rom for Herren. Sukkot skal minne jødene på at Herren fraktet dem ut av Egypt, og at de sov i løvhytter i ørkenen i 40 år. Sukkot, eller løvhyttefesten, peker mot Herrens frelse. Det er en fest, derfor kalles den på engelsk for Feast of the Tabernacles. Det er samtidig en innhøstningsfest og en takkefest for frukthøsten. Det finnes egne steder hvor man kan kjøpe sitrusfrukten etrog og de 3 sortene som utgjør lulav. Disse brukes i en seremoni der man vifter med sortene i alle 4 verdenshjørner og priser Herren og ber samtidig om regn innenfor vinteren. Dette er en seremoni som utføres hver dag i høytiden. I starten var ikke skikken med løvhyttene så innarbeidet, men etter fangenskapet i Babylon så tok jødene opp skikken igjen og har holdt på den siden. Da har jeg funnet meg tak over hodet og litt vegger, og vi skal avslutte da med denne noe spinkle og åpne løvhytten. Vi kristne er jo ikke så flinke til å feire løvhyttefesten, vi feirer den faktisk ikke i det hele tatt. Men egentlig så skal vi feire alle Herrens høytider. Og leser man i Zakaria 14, så vil man kunne se der fra vers 16 og utover at alle folkeslag skal feire løvhyttefesten. Det er viktig å lese der, for der handler det hele om Jesu komme og Messias som er Herre i evig tid. Ja, det er det det drar som løvhyttefesten. Og faktisk så er jo det den eneste festen som da ikke er oppfylt, og som vi også kommer da til å feire da i tusenårsriket. Det står det klart og tydelig i profeten Zakarias. Du vet, jul, det er oppfylt, Jesus har blitt født. Påske er oppfylt fordi at Jesus døde og sto opp igjen. Og pinse er oppfylt ved at på pinsefestens dag så falt av den hellige ånd, og de 120 da ble døpt i den hellige ånd med tunger som tegn. Men det er en fest som da ikke er oppfylt, og som fortsetter, det er jo da løvhyttefesten. Og derfor står det det at hvis ingen reiser opp til løvhyttefesten, så skal det ikke komme regn i det landet, står det da i profeten Zakarias, som du kan lese. Så derfor øver vi oss nå, vet du, på å feire da løvhyttefesten, som du kan lese om det selv, da i Zakarias det 14. kapittel, så kan du lese da om da løvehyttefesten. Og der står det det at alle de som blir tilbake av alle de hedningfolk som angrep Jerusalem, skal år etter år dra opp for å tilbe kongen, Herren er skarenes Gud, og for å delta i løvehyttefesten. Men om noen av jordens etter ikke drar opp til Jerusalem for å tilbe kongen, Herren er skarenes Gud, så skal det ikke komme regn hos dem, sier Bibelen. Om egypteren ikke drar opp og ikke møter fram, da skal det ikke komme regn hos dem heller. Den samme plage skal ramme dem som Herren lar ramme de hedningfolk som ikke drar opp for å delta på løvhyttefesten. Så står det det. Slik skal den straff være som rammer Egypt og alle de hedningfolk som ikke drar opp for å delta i løvhyttefesten. På den dag skal det stå på hestens bjeller helliget til Herren, og gryten i Herrens hus skal være som offerskåler foran alteret. Og hver gryte i Jerusalem og Juda skal være hellige til Herren er skarens Gud. Alle de som offrer skal komme og ta av dem til å koke på den dagen. Skal det ikke mer være noen som driver handel i Herrens herskarens Guds hus. Det er hva som står da om løvhyttefesten. Og det var jo nettopp på den store dagen at Jesus sto fram også og ropte ut at den som tørster, han kommer til meg og drikker. Og han som tror på meg, skal det, som skriften har sagt, fra hans indre skal det strømme da levende vann ut av ham.
Dette sa Jesus da på høy på løvehyttefesten Sukkot. Og det mange som faktisk tror det, at kanskje Jesus da kommer igjen nettopp under da en løvehyttefest. Det vet jo ingen, fordi at det bare Faderen som vet det. Dagen eller timen, den vet ingen. Det bare Gud, Fader i himlen som vet det. Ja, her har vi, hvem har vi med oss her? Torleif André Jensen. Torleif André Jensen, og du med på Bibelskolen på Visjon Norge. Ja, jeg begynte i september, 1. september. Ja. Det har vært fantastisk fin tid for meg. Ja. Helt fra starten, kjempebra. Undervisning og hyggelige elever og et godt miljø. Åndelig godt miljø, vil jeg si. Det har gitt meg veldig mye. Amen. Og så det din første tur til Israel, eller? Nei, det min tredje tur. Jeg var her i fjor, og så var jeg i 1990 sammen med min mor. Nettopp, ja. Mm. Ja, hva har du opplevd denne gangen som du ikke har opplevd de foregående gangene? Ja, denne gangen i dag så var vi jo faktisk på noen steder som ikke jeg var tidligere. Det var i Bethesda-kirken, hvor vi sang, og det var et fantastisk fin møte vi hadde der inne. Ja. Og så var det oppe på muren, Jerusalems mur. Den har jeg heller ikke vært på. Ja. Det var fantastisk fint å være der, og se utover og oppleve det. Så det har vært veldig berikende, og jeg sa til de andre at det å være i Israel, det i grunn du opplever noe nytt hver gang du kommer hit. Du ser det på en ny måte, og Gud møter deg på en spesiell måte her. Mm. En herlig fred det her. Ja. Ja, skal du liksom oppleve alt som du kan oppleve i Israel, så må du jo være her i mange, mange år faktisk. Mm. Så det derfor vi også på turene våre gjør det sånn at vi besøker noen faste plasser, og så har vi nye steder sånn fra år til år som vi da veksler på. Mm. Ja, så det bra. Ja, hvordan det å møte vilt fremmende nordmenn da? Altså, bli puttet inn i en buss og skal fungere sammen? Nei, det jo litt spesielt når han ikke kjente noen på forhånd. Men jeg vil si det at den måten som vi har møtt hverandre på nå disse to dagene, det har vært helt fantastisk. Ja. Vi har blitt kjent og sveisa sammen. Vi kjenner at vi her i et fellesskap. Og vi har merket Guds ånd til stede mellom oss, og det en veldig fred og god atmosfære som har vært veldig berikende for meg. Så det kan du anbefale at folk skal dra med Visjon Norge? Ja, det vil jeg absolutt si. Det må dere absolutt gjøre. Fantastisk. Kjempebra. Da skal vi få litt musikk her, før vi da går videre her. Yeah.
Okay, guys, ladies, are you ready to repeat after me and sing this song? I can't hear you. Okay, okay, here we go, fellas. Ready? Sing this. Set. Gates wide open. Come on, you ready? Set. Set. Gates wide open. Oh, come on, I can't hear you. Just a little bit louder. Gates wide open. Sing it loud. Sing gates wide. Gates wide open. All the ladies, try this. Come on, set. Fantastisk lovsang og tilbeelse og begeistring som da 95 nasjoner som kommer sammen for å prise Herren. Det er herlig, vet du. Og det er godt med at det er masse latinamerikanere her som vi får liksom rytmen inn i kroppen, vet du. For det at vi er jo litt treige, vi nordbore, vet du. Ikke sant? Svensker og nordmenn og dansker og finner og tyskere, vi er liksom litt treige, så det er herlig med afrikanere og latinamerikanere. Amen. Det som er her, det er det at hvor som helst du går, så treffer du nordmenn. Og jeg vet ikke hvor mange nordmenn som er nede her nå, men i hvert fall mellom 500 og 1000 nordmenn er her nede nå. I forskjellige grupper. Og det er alltid, alltid sterkt. Og det finnes til hver tid mellom 4 og 6 personer på frivillig basis som styrer da Bet Skandinavia i Haifa. Det er mange som vil hjelpe til her. I dag omfatter frivilligheten ca. 50 personer totalt. Personer som er her noen måneder av gangen. En mann er imidlertid tilgjengelig hele tiden. Vidar Samdal bor i Haifa takket være kjærligheten til en israelsk kvinne. Det har også kommet Bet Skandinavia til hjelp, og det var jo da sjømannsprest Per Faya Hansen som egentlig startet dette her. Velkommen til Bet Skandinavia. Det går fremover på Bet Skandinavia. Da vi forrige gang besøkte denne norske oasen ikke langt fra havneområdet i Haifa, var heisen under bygging. Nå er den for lengst i bruk, til stor glede for slitne vandrere med tunge kofferter.
Vidar Samdal har stått sentralt I arbeidet med heisen og tar oss stolt med på en kjøretur opp I tredje etasje. Vidar fra Bergen legger gjerne ut om nye prosjekter som på gang. Her ligger jo av og til når huset fullt, så ligger jo det folk på madrasse her på ute. Så det alltid, det alltid sengeplasser. Det aldri, de sier aldri nei til noen her, her på huset. Men her en stige vi må opp. Skjønner du? Ja, der ligger han. Ja. Så her det... Det som sagt, det imellom disse to takene. Det skal skiftes. Så det blir ikke høyere enn dette. Dette blir høyden på huset. For de lokale myndigheter det fint at man bytter ut et tak som lekker og som har plater ispedd asbest. Men samtidig forlanger de samme myndigheter at dette stedet med sine 33 sengeplasser får sitt eget bomberom. Det jo ikke uvanlig I Israel. Så derfor planlegges en påbyggelse på nesten 30 kvadratmeter I bakgården. Men det har skjedd mer på Bett Skandinavia. Med gradestokken gått over 30 grader I disse dager, har 7 av rommene fått aircondition. Vidar Samdal 72 år og pensjonist, men har altså nok å gjøre. Mens andre som arbeider her gjør det på frivillig basis noen måneder av gangen, Vidar fastboende I Haifa og har vært det I mange år. Og grunnen denne damen her, Edna Friedler, som for 11 år siden ble fru Samdal. Historien til disse to lang, men like fullt en såkalt love story. Det startet på 1960-tallet, da et Haifa-rederi skulle bygge 28 kjøle- og frysebåter hos Aker I Norge. Den gang tenkte en ung kjølemaskinist ved navn Samdal at de trengte en staut nordmann I arbeid. I 3 år ble han der, og underveis møtte han Edna. Deres veier skiltes etter en stund, de giftet seg på hver sin kant, og ble skilt på hver sin kant. Kontakten ble gjenopprettet, og for 11 år siden giftet de seg. Begge trives I Bett Skandinavia, dette stedet som Lilly og Thorvald Tånsberg etablerte for 35 år siden. Mai-Len Holm fra Trondheim en av de som tar sin tørn av de frivillige I disse dager. Mai-Len, du jo en av de som frivillige her ved Bett Skandinavia. Hvordan ble du det? Nei, det var jo I forbindelse med at jeg kom hit som gjest da, I 2007 etter at mannen min døde. Gode venner som tok meg med og ble kjent med Lilly. Og det gikk ikke så veldig lang tid før jeg ble bedt om å komme og jobbe, eller hadde, om jeg hadde lyst til å komme og jobbe. Og jeg vil si at å jobbe her, det ikke helt riktig heller, for vi frivillige, og noen ganger så kan jeg ta litt stort og så si at vi egentlig på ferie. For det jo utrolig godt å være her. Hvor mange dere sånn av gangen til, som liksom styrer Bett Skandinavia? Ja, det kan være de fra 3-4 og så nå opp til 6. Det litt overbemannet, men det varierer jo, for vi vet jo aldri hvor mange vi får I huset. Re opp senger til å lage mat til. Og nå forrige søndag var det jo en buss som kom med 54 ungdommer fra Norge, fra en kristen videregående skole. Og da ble det lagt suppe I svære kasseroller, og da... står vi på, så det skikkelig holder. Bett Skandinavia har 3 grunntanker. Et hjem langt hjemmefra, en åpen dør for alle, og et hvilested for den trette vandrer. Og slik det blitt. Ikke bare nordmenn, men folk fra alle kanter kommer hit. Selv I Jerusalem kan noen formidle nyheten om overnatting I Haifa, flere timer unna. Det hänger en liten kasse på ett skap I första etasje. Här kan det läggas någon slanter om man føler för det, men det är ingen tvång. Likväl trängs det midler för att hålla Bett Skandinavia uppe. Det är stiftelsen bak denna oasen I Haifa smärtligt klar över. Det samma är Lilly, nå 88 år gammal och hemma I Norge då vi var på besök. Men ved et Guds under ligger bygget där och är undligt nog klar för nya utvidelser. Med frivillig bistand fra slike som Vidar og Mai-Len.
Ja, det var Bett Skandinavia det, som en virkelig fristed. Med meg her I studio nå så jeg Kristina Sengsvold. Velkommen skal du være, Kristina, du som holder styr på og reiseleder for Visjon Norge. Tusen takk. Jo. Ja, det jo mye logistikk I det å ta med oss 50 stykker på tur. Ja, absolut. Det jo det. Många detaljer som ska stämma överens och ja. Så ja, varje dag och resan och allt. Ja. Men selv om dollarkursen har gått upp och det har blivit dyrt att resa också till Israel så allikevel klart vi att fylla upp bussen. Ja, det är fantastiskt att se en I juli månad hade vi bara 16 stycken tror jag. Ja. Och så här under augusti så nu I slutet innan vi åkte fick vi faktiskt säga nej till flera stycken så ja. Det är ju så att vi kunde säkert fyllt upp en par bussar med och vi önskar ju självklart att flest möjliga människor reser till Israel men vi har inte kapacitet till mer än och ta med oss 50 stycken på grund av TV-verksamheten vår och så vidare och så. Mm. Ja, så hur många gånger har du varit I Israel då? Detta är faktiskt den 20:e gången som jag är I Israel. 20:e gången ja. Som du har varit. Mm. Ja, och du har varit med som reseledare för Visjon Norge. Ja, första gången jag var med som reseledare var I 2005 ja. I påsken. Det var första gången vi hade TV-sändning då. Det var första gången vi hade TV-sändning ja. Ja. Det var väl andra turen som Visjon Norge hade. Den första turen var väl 2004 I Sukkot eller hur? Stämmer. Ja. Mm. Så Ja. Så sedan dess har jag jobbat med planläggning och genomförande av turerna så det har varit väldigt spännande. Mm. Det har varit väldigt spännande. Ja. Ja, för det kommer stadigt nya folk och så är någon som reser med oss vart år också. Mm. Ja, alltså det här året där vi väl cirka halvparten har varit med oss tidigare. Ja. Så det var det väl 9 stycken som aldrig varit I Israel för. Ja. Alltså. Mm. Och det är ju spännande. Vad säger de som reser till Israel för första gången? Jag tror att första gången man åker till Israel så är det alltid så överväldigande. Det är så otroligt mycket intryck så nästan vanskligt att sortera det. Jag tror att Guds närvaro och att man följer sig hemma är väl något som kanske går igen hos de flesta. Mm. Så det var väldigt härligt idag tycker jag. Vi gick runt I Jerusalem och vi läste bibelstäder som var knutna till de olika städerna. Att man följer att Gud verkligen bara kommer och Guds närvaro. Mm. Och freden och glädjen det. Ja. Ja. Mm. Ja, vad är och imorgon så ska vi Judea. Ja, då åker vi till Judea och vi kommer besöka en del nya platser där vi inte varit. Vi kommer bland annat åka till Gush Etzion, The Lonely Tree och så ett museum där och så besöker vi Josafats dal. Lovprisningsdalen där man besegrade fiendeherren genom att prisa Gud. Så vi ska ha lovprisningsmöte och lunch där imorgon. Det blir, ser vi väldigt fram till. Speciellt där som inte många turister åker till. Ja. Så. För det ju speciellt också med Visjon Norge att vi reser in i Judea och Samaria då, och besöker nybyggarna. Ja, på onsdag åker vi upp till Samaria med Gro då. Ja. Och vi kommer besöka två bosättningar. En bosättning vi var på tidigare och sen en som är helt ny där Vitka var tidigare. Så det ser vi också väldigt fram till. Det är ju viktigt för oss att visa då norska turister att detta här som man kallar för ockuperat Västbredden, det är Jödeland egentligen. Ja, så är det någon som ockuperar någon så är det ju då araberen som ockuperar land och inte jöder som har då rätt till landet. Så jo det är ju gamla testamentets bibliska centrala platser egentligen som ligger där. Ja. Så ja. Så det är spännande och då kör vi skuddsäkra bussar. Ja, det gör vi. Selv om det inte är någon fara men Det är ju bara sånt det är här. Ja, det är sånt det funkar. Vi måste göra och förhålla oss till. Men det är tryggt och gott. Ja, absolut. Du följer ju väldigt Guds fred när du är mitt ute I Samaria. Det är Guds närvaro. Det är väldigt speciellt. Så. Över hela linjen här. Mm. Ja,
Men da jo bare for folk å melde seg på til neste løvhyttefest. Absolutt. Vi vet ikke om vi kommer til å ha en tur her i påsken, men, det får vi se, om. Se på. I hvert fall så kommer vi til å være her i løvhyttefesten. Ja. Takk til deg for den jobben du gjør i Visjon Norge hele tiden. Mm. Da skal vi få litt musikk her. Da vi tilbake her i studioen direkte, og jeg har med meg da Susanna Kokkonen fra Finland. Hjertelig velkommen skal du være. Og du leder da kristne Friends ved da Holocaust-museumet Yad Vashem. Hva det som skjer der akkurat nå? När Yad Vashem, att Yad Vashem är inte bara ett museum utan Yad Vashem är också en undersökningsinstitut och Yad Vashem vill utbilda folk, också utbilda kristna så att de vet inte bara om Holocaust det som hände utan också vad händer idag och hur man ska stå mot antisemitismen idag. Så just nu har vi till exempel seminar för kristna ledare som kommer från olika länder. De kommer till Israel och de lär sig om Yad Vashem, om Holocaust, om antisemitismen, men också om Israel idag. Mm. Och jag tycker att det är verkligen spännande att kristna ledarna att de har ett sånt tillfälle att de kan komma och de kan lära med Holocaust-överlevande med folk som verkligen har levt genom det som hände. Mm. Vi ser jo en økende antisemitisme også i verden i dag. Mm. Hva skjer egentlig? Dere er jo oppdatert på det som skjer også ute i verden. Mm. Ja, det er jo så at om man tenker at i 1945 kriget slutade og folket tenkte at antisemitismen hadde gått bort. Att vi inte behövde mer tänka på antisemitismen, för Holocaust det var som ett läkemedel mot antisemitismen på ett sätt. Men nu när vi tänker att vi är 70 år efter det som hände, egentligen antisemitismen växer i hela världen. Och det växer i västra världen och det växer i de nationer som kom
och friade judar som var i koncentrationsläger. Mm. Och det är verkligen svårt att förstå. Det är som om det är en cirkel, att vi har gått runt och vi har kommit på något sätt till samma punkt. Och när man tänker på det som händer i Europa, mycket av antisemitismen idag är ju egentligen mot staten Israel. Mm. Och varför skulle det vara? Den är ju fråga. Och när man tänker att tills 1945 judarna, många stora judiska församlingar, de var i östra Europa. Och på något sätt hjärtat av judiska folket var i östra Europa. Men sen efter 45, efter 48, staten Israel, det är hjärtat av judiska folket. Och då vi kommer att se att antisemitismen också förändrar sig. Och på något sätt Israel är nu mål för antisemitismen i västra världen. Men det är klart att vi har sett i Europa att också judiska församlingar, de känner sig väldigt osäkra just nu. Mm. Det är inte lätt, man kan inte gå med en kippa i vissa städer i Europa. Och som kristna, som vi bryr oss om Israel och om judiska folket, vi måste ju kämpa mot den här antisemitismen. Och se att den här anti-Israel, antisionismen, egentligen det är samma antisemitismen som man har alltid haft. Mm. Och vi måste komma mot det nu. För om man vill lära sig liksom någonting från Holocaust, man måste lära det att det finns en tid när man kan fortfarande stå mot någonting. Och sen blir det bara värre och värre. Mm. Och jag oroar mig mycket att vi kanske inte ser hur starkt det är antisemitismen idag och hur mycket vi måste stå mot det just nu. Också som kristna, som församlingar, men också som individuella, var vi bor, var vi jobbar. Mm. Och det är någonting som man måste göra nu. Nej, topp. Ja, for dette med antisemitismen, det har bare fått en ny innpakning som mm-hmm. kalles nå Israel. Altså, ja. Folk sier at ja, vi er ikke imot jøder, men vi er imot staten Israel. Ja, men det er jo å være imot jøder egentlig. Og det er precis det at på noe sett det er lettere å stå mot tradisjonelle antisemitismen. Och man kan säga att man inte får vara en rasist, man får inte säga vissa saker. Men det här mot Israel, det är mycket svårare att stå mot det på något sätt. Mm. Och det är så mycket folk som säger att det inte är antisemitismen. Men egentligen, de bilder som de använder mot Israel, de är de samma som användes mot judar hela tiden. Det är som om Israel har blivit jude i nationerna. Ja. Ja, är det så att det kommer att fler och fler judar flyttar då från Europa nå till Israel och emigrerar? Mm. Jag tror vi alla vet att statsminister Netanyahu kallade för judar att komma hem. Att komma hem från till exempel Frankrike efter allt som hände där i 2014. Men det som jag känner att om man tänker historiskt, varje gång när judarna lämnade en nation därför att de inte längre kunde bo där, någonting hände i den nationen. Mm. Vad kommer att hända i Europa om judar måste åka bort därför att de kan inte bo längre där? Och jag menar också på ett andligt sätt, vad kommer att hända? Mm. Det skulle vara tragiskt, och det är inte bara för judar, men det är också för våra nationer, om inte de kan bo med oss. Och allt det här, det är någonting som man måste be mycket över. Och jag känner att många kyrkor inte känner att de måste be över det. De känner inte att det är någonting som påverkar dem. Men det är verkligen viktigt att be och fråga Gud, vad måste vi göra? Samtidigt som vi tror att det är bra att judar kommer hem till Israel. Men vi vill ju inte att det är därför att de inte kan längre bo med oss. Mm. Men nu är ju många också kyrkor som är mot Israel. Mm. Vi har kyrkornas världsråd, vi har många, många kyrkor som då är mot Israel och det judiska folk. Alltså,
Det är egentligen när man talar om traditionella antisemitismen, man talar ju om vad vi kallar kristna antisemitismen. Mm. Och det började så snart efter att första kyrkan, inte den första kyrkan i Jerusalem, men när det blev mer gentiles, mer icke-judar som kom in i kyrkan, den började. Och den här tanken att judar, de har inte varit bra som Guds folk och vi är bättre och vi har kommit och tagit den platsen. Egentligen det är någonting antisemitiskt i den tanken. Mm. Och det är verkligen att också att förneka det som står i Bibeln. Men också, det har verkligen varit en av de saker som har gjort antisemitismen. Och det att det finns fortfarande idag, på ett sätt det är också vårt ansvar att vi måste utbilda och stå mot det. Mm. Och inte bara stå mot det, men också stå för Bibeln och bibliska sanningen. Så vilken är det största stöttepartnerna nå till Israel? Vilke? Alltså jag hoppas och jag tror att de kristna som verkligen tror på Bibeln och tror på Gud och tror på att om Gud har sagt någonting det är för evigt, att de måste vara de som står med Israel och de måste vara de som är partners för Israel idag. Också för vårt arbete i Yad Vashem som är mycket viktigt, för vi står verkligen mot antisemitismen idag. Mm. Ja, och detta blir finansierat. På vilken måte finansierar det detta stora arbete? I Yad Vashem, eller? Ja. Ja, det är ju folk som hjälper oss att göra allt som vi gör. Och jag kallar alla kristna att stödja oss på vårt arbete. Så hur stort är budgetet deras på i löpet av året? How big is your budget? Förlåt, jag har inte förstått. Hur mycket pengar tränger det för att driva? Ja, alltså det finns ju ingen, man kan ju ge så mycket som man vill och man kan göra så mycket arbete som man vill. För tyvärr nu i världen, man behöver arbeta så mycket med så mycket olika kyrkor och olika grupper att man kan säga att man behöver mycket stöd för det som man gör. Men en vanlig person kan också stödja oss med mindre pengar. Allting är viktigt och allting räknas. Och vi är tacksamma för kristna som hjälper oss. Tusen tack för den insatsen som du gör, Susanne Kokkonen, för Yad Vashem. Och det är viktigt, vet du, att vi står fast på det och sprer information om Israel och att vi får stoppa antisemitismen. Skriv läsinlägg, engagera dig, snacka på arbetsplatsen om Israel som det enaste demokrati i Mittösten och så vidare och så vidare. Ja, då må vi bara säga tusen tack för i dag. Det har varit en stor sändning för oss idag och tusen tack till dig som är med och gör det möjligt för Vision Norge att vara här i Israel och köra dessa sändningar live då från Løvehyttefesten. Så Gud välsigne, då ses vi igen i morgon till samma tid. As we walk in your light, oh, to make your kingdom known.
local about Jesus. Somebody scream. Somebody shout hallelujah. Okay, guys, ladies, are you ready to repeat after me and sing this song? I can't hear you. Okay, okay, here we go, fellas. Ready? Sing this. Sit. Gates wide open. Come on, you ready? Sit. Sit. Gates wide open. Oh, come on, I can't hear. Yeah. Just a little bit louder. Gates wide open. Sing it loud. Sing gates wide. Gates wide open. All the ladies, try this. Come on, sit. Here we go!